I will keep. Have passed. Change doesn't happen overnight. Not visible at first. For some time. It's normal to you. I would kill you. Det kommer aldri til å skje noe mellom meg og William. Det et valg. Kan ikke du for en gang skyld bare gi faen i hva som rett og galt? Bare gjøre det du har lyst til. Så du passe på oss. Nå har du feil med å bli jævlig forelsket til meg. Slutt å si meg sånn. Jeg elsker. Og du elsker.